spille på en annen måte. Og den ikke like sterk, men det fremdeles muligheter. Og her da, har det begynt, game 1. Og chaingrabben. Det var det vi snakket om. Og bommer den der, men får den igjen. Publikum liker dette veldig godt. Og han nærmer seg nå, det 4% hver gang, og der lander han på plattformen. Se på den prosenten. Kan ikke klage på den. Veldig ivrig publikum. Altså, så klart publikum ivrig når det jekk mot AS. Jeg synes det litt dårlig av Oldies å ikke bruke AS-tag. Ja, han veldig sløv med tagsene. Det må minne han på det hver gang. Og den backen der... Har han blitt for mye Bergen? Ja, det skal man ikke si. Og der tar han stokken. Da vi helt likt på tre stokks hver. Og der kunne han blitt punishet. Men altså, Oldies har hatt et par fine crowdscansler, men det har ikke alltid sånn at han har klart å utnytte. Sidebet til grabben. Veldig bra der. Bommer der da, okay. Men har likevel fått på en god del prosenter her på Martin. Åh, stomp der. Er det en karakter du ikke vil trade mot, så er det Ganon som regel. Da må du nesten ta stokken selv. Okay. Og den branden der ville vel ikke Martin egentlig ha. Redder ikke for så vidt Ganon. Går ikke inn i up-smashen her, det det Oldies håper på. Ok, ok. Og så blir han bare tatt der oppe inn. Den er litt tricky, den det, men du skal ikke egentlig bli tatt opp. Jeg tror det lureste hadde vært å egentlig bare trekke seg litt grann tilbake siden Martin så at han startet relativt tidlig med den. Men så får han en reverse fair nå, da det over. Jeg liker bruken av light shield. Ja, og får en grab her, up smash og fair. Se den prosenten da! Gandalf litt tyngre enn mange andre, så der... Er det vel først nå han begynner å bli veldig fornøyd med prosentene? Ja. Kommer langt offstage her. Skal være vanskelig, og så bommer han der. Får ingenting ut av det. De der er viktige for Gandalf, altså. Ja, men det vanskelig her når han under plattformen, ikke sant? For da er det litt sånn vanskelig å vite om man må vente på en tech chase, eller om Martin da DI'er av plattformen som han gjorde. Ja, og du må være klar for mye forskjellig. Dårlig spacet av Martin på den backhand. Blir akkurat truffet av Oldersheinen. Men den Oldersheinen gjør veldig lite på lav prosent da. Ja, men den får han ut fra kanten, og den får motstanderen vekk fra han hvis han treffer med den. Og det liksom alt Ganon ønsker seg av og til. Den sideben, bra. Og getterpad er veldig lurt her fra Martin. Det var helt nødvendig. Ok, han brukte hoppet. Skummelt. Dette ser skummelt ut for Oldies. Ja, lander akkurat i plattformen der, så blir han tatt igjen av hoppet. Spacer utenfor. Det er ikke veldig god hitbox på den ene ben, som gjør den spacingen holdt. Og da tar Martin game 1. Ja. Definitivt solid spill fra Martin. Men det var ganske jevnt. Selv om det endte med en tostokk, så vil jeg si at Oldies hadde mulighetene der til å gjøre det enda nærmere. Du så at han hadde et godt punish game et par ganger med de chain grabs og sine. Ok, nå kommer det en AS-tag. Går for pass. Og bytter til Fox. Hæ? Fox? Og Final Destination. Han har vært i en litt sånn karaktersøken, akkurat som Toa har vært i det siste. Toa har vel bestemt seg for å bytte helt til Falcon. Det er jo litt likere, så... Oldies har mange forskjellige karakterer som han føler er minst like gode som Falcon, Ganon på en god dag, men som ikke alltid er helt der på dårlige dager. Så ser jeg da, det ser ikke veldig bra ut. Men hva har du å si om Foxen som på et generelt nivå? Og den kan gjøre gode ting, den, men som sagt, det dagsformen har utrolig mye å si for Oldies sine secondaries. Ja. Det er ikke helt unaturlig at han prøver seg litt frem her, men... det ser dessverre ikke veldig... Åh, så får han en Phantom! Og Martin bare fortsetter komboen her, får gode prosenter. Han har en god ledelse allerede. Oldies treffer jo ikke med det han prøver på her. Helt... Ok, hvorfor gikk du ikke for backhand? Altså, jeg synes det var kult, men... Ja, spørsmålet om dette var
ender opp med å bli et veldig godt valg for Oldies. Se Martin bare løpe vekk. Jeg håper egentlig at... jeg tror Martin kommer til å ta det. Ja. Jeg håper at de ser Yoshi's game neste game. Ja, det vel det... Og dette ser plutselig veldig ut som en forestock. Det var jo ganske jevnt førstestokken her. Men førstestokken, så... ja, det sant. Da var det ikke så ille. Men nå ser han, det... Han slapp forestocken. Ja. Ja. Får han på ett hit her, så er han vel fornøyd. Laseret teller ikke. Se, Martin bare løper rundt. Og her får han plutselig en god del prosenter, men... trenger en god del hvis han liksom skal få dette til å bli et kompetitivt game her. Altså, hvis han har to stocks til etter dette, som er på samme måte. Åh, han treffer ikke med disse upperne da. Går for backthrow ned der, det funket. Martin kan liksom ikke ta det for mye med ro. Neida, vi ser nå at Foxen har skrudd på giret her og spiller mye bedre enn gjorde de første tre stoksene, får vi si. Ja. Kommer han seg tilbake her da? Nei. Nei, altså sånn som det der, Martin. Det er liksom en elegant måte å bare ta det helt safe på. Trenger ikke å liksom risikere et stokk engang. Ja, han spilte veldig solid her når han skjønte at det var alt han trengte. Oldies går tilbake. Dette støtter jeg ikke. Nei, da må han virkelig spille on point fra stokk 1 her. Se hva han får til. Ønsker vel kanskje også bare gi litt matchup trening til secondaries-ene sine da. Ja, det men, også. Han legger turneringslivet på spill her. Og da kan det bli vanskelig for det tekken. Du vet han er en gunman. De bommer ikke på de der... Du så også Martin faktisk starte med en tek rett etterpå. Ja. Der tar han første stokken i hvert fall. Mye bedre start enn forrige game. Definitivt, definitivt. Men mister han ikke den rett tilbake her nå? Wow. Kjapt svar fra Martin. Åh, dette her ser farlig ut. Så går han for grab der. Kunne vel bare shine ut han av igjen. Treffer han i... Åh, hva skjer her da? For en trade. Det var heldig for Oldies. Ja, den hitboxen til Sheik Dahmer er liksom ikke... Det er ikke akkurat luksus bak den. Nei. Åh, kommer han seg inn der. Dobbel hopper over Martin. Rekker ikke til kanten der. Fredskarden. Og Martin... Klarer han å få til noe? Han trengte ikke å extende komboen der. Nei. Jeg ble sagt at det hadde vært så mye bedre å få han ut fra banen. Ja, og bare gjøre edgeguarden. Ja, det tror jeg hadde holdt det massevis. Og der går han... Jeg liker det jeg ser fra Oldies der. Det var bare... Han ventet bare. Ja. Du har tid til det mot Sheik på denne banen. Kan bare vente og se. Og spesielt når du også kan se taggen, så kan du liksom få en relativt fin linje. Ja, den peker bare rett ned hvor Sheik detter etter Robin, den. Pilen. Og det er ganske jevnt fremdeles. Mye bedre game fra Oldies enn sist, men trenger altså å få... Og så dreper det! Ok. Og det er etter at Martin går for en av de up-smashene som han har gått for veldig mange ganger, både mot Woffe og Oldies, hvor de reader taken inn. Det skal jo generelt sies at Martin er glad i de up-smashene. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg vil si om den der nålen her, da. Og her har... Og så sender den ned inn. Det var ikke det han hoppet på. Oldies kommer seg på bakken igjen. Trenger å få på litt prosenter hvis han vil ha en ordentlig ledelse her. Og nå... Ja, han har definitivt fått inn litt prosenter nå. Jeg snakker om en opper... Eller opp-smash nå. Foran komboen her da. Veldig bra. Ikke helt godt nok for Aldis. Det er skummelt for Martin da. Ikke veldig mye som... Ei. Aldis tar så klart kanten. Og ruller inn. Veldig bra. Og han ruller som en klok mann. Og da er jo fordelen nå at Martin ikke kan gå til FD selv om... Og det blir mye tryggere for Aldis å bytte tilbake til Gannon. Men, gjør jo ikke det. Og da blir det Fountain of Dreams og Fox. Nei, jeg vil definitivt si at det er et godt valg, for da... Det å gå Yoshi's hadde vært skummelt på grunn av både Fox og Gannon. Det å gå Fountain, så har du et svar til begge, egentlig. Ja, selv om Gannon også kan være skummel på denne banen. Ja, altså, han kan definitivt være skummel. Men det er Sheik også. Jeg vil definitivt si
at jeg foretrekker å spille denne banen mot Gandalf. Ja. Og der tar Martin første sokken veldig clean. Spørs helt om Oldis hva han skal gjøre for å komme tilbake her. Og får noen hits her, bommer med shinen. Og får ikke punishen når Martin skal lande. Ok, Martin får lande og får backthrowen. Uheldig for Oldis der, som dansmasher akkurat I det Sheik invincible. Rekker ikke edgeguardet der. Og ser det vanskelig ut. Han kommer seg tilbake. Upper dreper vel. Nei, akkurat ikke. Det god DI der fra Martin. Relativt høyt tak også. Oldis trenger virkelig å ta denne stokken her før Martin tar hans. Men da kan man ikke holde på sånn her. Ai, dette ser mørkt ut for Asker. Der da. Går tilbake til kanten, og upsmashen gjør det. Ikke helt umulig for Oldis ennå, men det ser veldig vanskelig ut. Ja, jeg vil si at Martin definitivt har dominert dette gamet. Ja, og den grabben kan få mye ut derfra. Bommer på tech chase. Åh, det trengte ikke Oldis. Det trengte han virkelig ikke. Altså spesielt med tanke på at det var 26%. Ja, det var jo... Det var liksom ikke sånn at han var på 126%. Mister en hel stokk. Ja. Da blir det ekstra vanskelig å få til et comeback. Men han har ikke mistet håpet helt ennå. Så får han alle disse tradene da. Kommer seg tilbake på banen hvertfall. Ikke over helt ennå. Den backeren er god. Den backeren så lenge. Og backthrow der sender han langt. Der var han ikke klar for tekken. Da... Nei, hvem var klar for det egentlig? Nei, det godt spilt av Martin der.